Hallo Luken, hjertelig velkommen til en ny episode med podcasten Finansnakkis. Vi nå på episode 120, så det blir 80 episoder til nå 200 faktisk. Vel, jeg har mye ting jeg har lyst til å si I dag. Blant annet så vet alle hva som har skjedd i Japan da, når det når det gjelder Formel 1 og Japans Grand Prix. Så... Det tenker jeg, det vil jeg fokusere på I dag, det jeg har lyst til å snakke om I dag, det nemlig formuleringløpet og formuleringhelgen da, som har foregått I Japan, og så andre ting da, som har faktisk skjedd utenfor komfort og utenfor, ja. Jeg tror vi bare gønner på, ja, med å sette I gang. Det blir ikke noen anmeldelse av løpet, men den faktisk, skal jeg faktisk ha med I første spalten der uken snakkes. Så stay tuned! Ukens snakkes. Ukens snakkes imot, det om formuleløpet I Japan, og så det et par andre formulernyheter som jeg kan godt ta med. Jeg kan ta med nyhetene først. Pierre Gasly skal kjøre for Alpine neste sesong, sammen med Esteban Ocon. Altså, de to franskmenn, og de kjenner hverandre I mange, mange år, helt siden de var små. Og så nå skal de faktisk kjøre sammen med et fransk team. En helt fransk team. Det føles veldig, veldig bra ut. Og så, den som tar opp plassen til Alfa Tauri, det nemlig Nick de Vries fra Nederland. Siden han har gjort en utrolig bra jobb og bra kjøring på debutløpet I Italia, på Monza. Så er jeg sikker på at han kommer til å kjøre på Belén neste sesong. Og det fikk han ønske oppfylt på en sølvfat. Han fikk da muligheten til å kjøre for Alfa Tauri han skal kjøre for Alfa Tauri I neste sesong, sammen med Yuki Tsunoda. Og så det faktisk, jeg tror nok at, ja, altså Nicky Vries kom opprinnelig fra, han var jo verdensmester I Formel E, så han har god erfaring med sånne gjelder formelbiler da. Men det jo forskjell mellom Formel E og Formel 1 bil. Så elektrisk mot hybrid da, som jeg kan godt si det sånn. Det veldig, veldig bra det. Men hva kommer til å skje med, ja? Altså, Nick de Vries ikke Red Bull Junior-fører nå, så kanskje ikke greit at det bare... At de slipper inn en fører som har mer erfaring, for at de sier som så at Jugendson nå da kommer til å bli presset av og presset. På grunn av at han har kjørt et noen løp da, har fått god erfaring, men han føler seg ikke helt klar til å være førstefører I Alfa Tauri. Så derfor så tok de med inn Nick de Vries I teamet for neste år. Siden han har mer erfaring. Så det blir veldig stas det. Så jeg ser virkelig frem til det som bare de to får til. Pluss Alpine-teamet da. Med Pierre Gasly og Esteban Ocon. Skal vi se, det noe mer da? Det fortsatt plass, det fortsatt to plasser igjen for neste sesong. Det nemlig Williams, det har enda ikke funnet, det en ledig sete der, og så ikke minst et ledig sete hos Haas. Så jeg er veldig spent på hvem som skal kjøre, for hvilken team, siden det to plasser igjen. Og så jeg veldig usikker på hva Mick Schumacher finner på egentlig. Og så vet jeg at så passer Petter gi seg for godt. Men hva med Dani Ricciardo da? Hva har han lyst til å finne på egentlig? Jeg tror nok at han kommer til å fokusere på andre ting, og så bare få håpe på en mulighet I 2024-sesongen da. Ja, han jo en far før fra Australien, altså. No doubt about it. Og så det en annen nyhet som lyst til å si som har også peget I formuleringverden, de formulerende, ja. Det er nemlig at FIA har funnet ut, altså det internasjonale bilsportforbundet har funnet ut, at Red Bull-teamet har brukt for mye penger I fjorårets sesong. De har gått over budsjettaket, som lovlig, og de brukte faktisk alt for mye penger. Altså Martin var, altså...
Altså Martin-teamet var også med, men det er liksom, det har også brutt reglene, men det er bare så prosedyregreier da, som jeg ikke skjønner noen dritt av. Og ja, jeg tror nok at Rebel-teamet har faktisk rota alt for mye, og oppgraderte og brukte alt for mye penger, som det er mulig. Det er på 100, budsjettet er på 145 millioner dollar, altså. Det tilsvarer 1,6 milliarder kroner. Så jeg brukte alt for mye penger i forrige sesong. Og så får jeg vente og se om hva kommer til å skje med Red Bull egentlig? Blir det trekning av poeng, eller noe sånt? Eller altså, FIA har ikke funnet noen beslutning helt ennå, så vi får bare vente og se utover fremtiden her, da. Så ja, det er veldig spent. Vi får bare vente spente på hva slags konsekvenser teamet får, egentlig. Og så, ja, det er jo de som har rota det mest i budsjettaket, da. Ok, da tror jeg det var de nyhetene. Da hopper jeg over til det selve løpet på løpet på søndagen. Japansk Grand Prix. Det regner, og alle stiller opp med intermediate dekk. Og de vet at det har regna utrolig mye. Men de har på følelsen at de har bedre peste og bedre grep med intermediates enn full wets. Så løpet gikk som vanlig. Og det er faktisk mye sprut bak, mye sprut i feltet, at det er ingen som kan se noen ting. Sebastian Vettel kolliderte med en annen bil og snurra i første svingen. Og så når de kjører nedover mot sprutsvingen, da, mot sving nummer 13, så La meg se. Så fikk Carlos Sainz vannplaning og bare krasja rett ut. Og så er det Guanyu som har spinna rundt i denne hårnålen før sving 13. Og så er det Alexander Albon som fikk tekniske problemer, som bare parkerte rundt til siden av der. Så det ser ganske så alvorlig ut at løpet ble rødflagget umiddelbart. Der det blir sikkerhetsbil først, da, og så er det sikkerhetsbil først, og så blir det rødflagg rett etterpå. Og da reagerer veldig mange på en veldig alvorlig hendelse. Veldig alvorlig sak. Det er nemlig sånn at det er noen banemannskaper ute på banen med en traktor. Og Pierre Gasly kjørte rett forbi traktoren i full fart før et par sekunder før det ble rødflagget. Og det skremte veldig mange. Det er mange som husker hva som skjedde med Jules Bianchi tilbake i Suzuka 2014. Han mista kontrollen med bilen og krasja rett inn i en traktor som skal berge en annen bil i full fart. Lå i koma i 9 måneder, og til slutt så døde han pga. skadene. Så det er jo Det er tragisk. Vi kom aldri til å glemme den hendelsen som skjedde for 8 år siden. Så det er livsfarlig. Så løpet ble stoppet, og det tok litt tid før Det tok litt tok tid før det begynte å regne litt lettere, til man kan kjøre som mulig igjen. Og så benytter sportskommentasjen og VP Sport med å vise frem de to siste løvrundene i Bathurst 1000, denne populære løpet i Australia fra V8 til Supercars. Viser de to siste rundene der, og det er veldig bra å følge med på noen andre motorsporter som går akkurat samtidig som formelløpet i Japan. Så det er jo veldig greit. Så greier man nok, så har det faktisk begynt tiden å tikke nedover til 3-timersgrensa for dagen i Japan begynner å bli mørkt, og da blir det faktisk ekstremt farlig å kjøre i mørket. Så det tok sjansen. Det gjenstår bare rundt 40 minutter igjen, tror jeg. Så stiller opp alle til start. Og det begynner faktisk en rullende start, og da fungerer alt som det skal. Blant annet så drar bakstrappen bare ifra, og han hadde full kontroll over løpet. Og så var det Lewis Hamilton som sliter med å komme seg forbi Esteban Ocon
i regnværet. Han prøver å finne noen åpning, men det er veldig vanskelig å komme seg forbi når det er vått, altså. Og etter en stund så kjørte alle inn og begynte til intermediates, fordi at det begynner å tørke opp litt igjen, men ikke så mye. Og ja, det er også er mange spekulasjoner på hvordan poengene blir fordelt egentlig. Det er noen regler som måtte tyde seg, da. Selve poengsystemet. Hvis løpet blir fullført under 25%, så blir det faktisk ingen poeng. Det blir bare gitt ut et poeng til de topp 6, tror jeg. Hvis det er 25, mellom 25 og 50% løpsdistanse fullført, så er det gitt ut mer poeng, og så videre opp på det. Hvis man fullfører 75%, mer 75%, så blir det delt ut fullt poeng. Men også, tiden har gått ut, og Max Verstappen kjørte over linja og trodde han skulle fortsette løpet, men så skulle det seg at det er faktisk flagget som, det er rutete flagget som veives, som betyr at løpet er over. Og det er jo, ja, det er jo veldig greit, men så var det veldig mange som er forvirret på hvordan poengene skal deles ut. Den har kjørt bare 2800, eller 29. Eller, Johnny Herbert intervjuet de tre beste, da. Altså, han var så klar, han bomma litt på den siste sjikanen, og bomma helt. Og han fikk en tidsstraff på grunn av det. Så Sergio Perez har gått opp på en andre plass, så det blir dobbelt seier til Herbert. Og så blir han faktisk litt forvirret. Han, Johnny Herbert, han har fått en beskjed om å snakke med Verstappen igjen. Og der blir han kronet til årets verdensmester 2022. Og jeg tenkte bare, ok, hva er det som har skjedd her nå? Jeg skjønte ingenting. Jeg er forvirra, sportskommentatoren er forvirra, og veldig mange er forvirra på hvordan Max Verstappen bare blitt verdensmester, egentlig. Hva skjedde der, egentlig? Vel, det er faktisk en liten artikkel i regelboka som sier alt. Så, altså, vi må være helt ærlig. Jeg hørte på podcasten Viaplay Motopod i går. Og, altså, det er mange forskjellige regelbøker man må lese igjennom og pugge igjennom. Og det er, altså, jeg har ikke peiling. Jeg vet om det er regler, men den regelen som de nevnte er viktigst. Det er faktisk, det har faktisk aldri hørt, er at det gis fulle poeng når det gis fulle poeng hvis løpet startet opp igjen. Og det gis ikke under halv poeng. Det gis ikke full poeng, for hvis løpet har bare kjørt bare en runde under 25%, og løpet ble ikke startet opp igjen i det hele tatt, så ble det ikke gitt opp poengen i det hele tatt. Men så, det har startet opp igjen, etter noen mange lange minutter med ventetid, og regnet letter litt, så blir det gitt full poeng, da. Så da betyr det at Max Verstappen har faktisk sikret sitt andre VM-titel. Og ja, når jeg hørte på Formuleringsstudio etter løpet, da, så leste jeg en av denne artikkelen, og da forstår jeg reglene helt klart. Så det er ikke noe regelbrudd her, så reglene følges i punkt og prikke. Så det er et ferdig løp at Verstappen vinner mesterskapet helt redelig og ærlig. Nå er det igjen så bare fire løp igjen. Og ja, jeg synes at han Verstappen var helt overlegent i år. 11-12 seire. Så jeg tror noen skal sikte for rekorden for flere seier på en sesong. Og det har både Lewis Hamilton og Michael Schumacher har. Med 13 seier hver. Så vi får se om Verstappen slår rekorden til begge to. Med 14 seire eller mer. Så det er litt av en berg- og dalbane av forskjellige med poengsystem og andre ting også. Fy søren. Men konstruktørmesterskapet er ikke avgjort helt ennå,
Og så ikke minst så er det faktisk en kamp med andre før da, og med plasseringer. Skal vi se. Ja, der fant jeg en liste. Der fant jeg en liten poengsystem for kortere løp da. Hvis mindre enn 25% av løpsdistansen har blitt kjørt, så vil bare topp 5 få skåret poeng. Hvis det er mellom 25 og 50% blir fullført, så er det topp 9 som får poeng. Mens førsteplassen får 13 poeng, mens 9.-plassen får 1 poeng. Og hvis det er mer enn 50 eller 75% løpsdistanse fullført, så er det topp 10 som får poeng. Men det er blitt, ja, førsteplassen får 19 poeng, og så er det nedover der. Og så, ja, jeg trenger ikke å si det mer. Hvis det er over 75% fullført, så blir det gitt full poeng. Og det reglene gjorde sånn at det blir gitt full poeng da. Vel, uansett så, ja. La oss ta en titt på hvordan samdagen ser ut egentlig. Vel, som dere alle vet, så har Max Verstappen vunnet mesterskapet, og jeg kan bare gi si hvor mange poeng han har akkurat da. Det er nemlig, han har nemlig 366 poeng, og så har vi Sergio Perez som har klatret opp på en andre plass, etter at Charles Leclerc hadde fått den straffen og endt opp ned på en tredje plass. Han har 253 poeng, og så har vi Charles Leclerc som falt ned på tredjeplass. Han ligger bare 1 poeng bak. Det blir 252 poeng. Og så har vi George Russell på fjerdeplass. Han har 207 poeng. Og så har vi Carlos Sainz som har crashet, så han fikk ikke noen poeng, så han blir stående på femteplass med 202 poeng. Ja, ja, det er litt, ja, litt pensomt i dag, PB-en. Og så har vi konsumenterkappet. Det er ikke avhørt helt ennå. Vi har Red Bull på førsteplass med 619 poeng. Så har vi Ferrari med 434 poeng. Så har vi Mercedes med 2387 poeng. Og så er det veldig jevnt mellom Alpine og McLaren, som er kampen om fjerdeplassen. Da Alpine har gått opp på fjerdeplass med 143 poeng. Så har vi McLaren som falt ned på femteplass, og de ligger ikke så langt bak Alpine, nemlig 130 poeng. 130 poeng. Så det er jo veldig stas, det er ganske jevnt. Dem tar andreplassen i mesterskapet. Leclerc eller Sergio eller Perez. Vi må også glemme George Russell og Sainz med også da. Det er en stykke bak, men vi får se hva som skjer. Og så er det jevnt mellom Alpine og McLaren om kampen om fjerdeplassen. Så det her blir veldig spennende. Det er fire løp igjen som gjenstår. USA, Mexico, Brasil og Abu Dhabi. Yes, helt utrolig. Og så en liten rosin i pølsa, nemlig kinesen Guangzhou. Han satte løpet startskuddet med tid, med tiden på 1 minutt og 44,4 sekunder. Ja, ja. Han har vært inne og sette på en ny friske intervjuesekk, og satte løpet startskuddet med tid. Så det er veldig bra det. Yes, yes. Det var et utrolig spennende løp, nervepinne løp til det her. Så vil jeg bare gratulere den makrosappen som kronet til verdensmester i Formel 1 2022. Hva har jeg spilt i de siste? Jeg har ikke spilt så mye nytt. Så jeg kan godt si de noen spill som jeg har drevet med på i det siste. Altså på onsdag så spilte jeg Age of Empires, den klassiske strategispillet. Og da startet jeg en ny campaign. Jeg er ferdig med Egypt-campaignen, og det er nemlig, skal vi se. Og det er nemlig spillet som Grekerne. Jeg startet helt på scratch, og så i det første oppdraget med grekerne, så handler det om å ødelegge motstanderen sin farm. Og så har også bondegård, der man produserer mat. Og så jeg har litt vanskeligheter med å finne på hva jeg skal finne på, hvordan skal jeg få tak i de ressursene og annet ting. Så jeg bare scoutet ut i hele kartet på jakt etter noen bærbusker som kan produsere mat. Og så må jeg sørge for å få oppgradert alle av de tingene jeg har, blant annet øksemenn og pil- og buemenn.
Og nå som jeg har alt under kontroll, så kan jeg bare... Så jeg prøvde først med 10 øksemenn og 10 buemenn og sikte mot den sterkeste triben i oppdraget, da. Men det var faktisk helt, det var helt uforberedt. Det var utrolig mange øksemenn som kom og bare slakte meg, slakte dem helt. Altså, jeg tror det er rundt 20... Altså, finene har rundt 20... Rundt 20 øksemenn da, bare går og slakter mine menn. Så derfor så, kanskje da får jeg gjøre, så får jeg prøve en gang til. Jeg bare slakter nå, jeg bare slår de to andre triber som med da, men de litt underliggende her da. Skal vi se. Jeg gjorde med forberedelser. Jeg har skapt 20 øksemenn og 20 buemenn. Jeg bare stormet alt gjennom basen, og jeg klarte å ødelegge alle de farmene som behøves. Og ikke minst så har jeg faktisk også et annet oppdrag, det å ha 5 bondegårder i mitt på min egen side. Og da klarte jeg oppdraget ganske greit. Jeg synes det litt vanskelig i begynnelsen, men uansett så har jeg gjort et bra innsats. Jeg har ikke spilt så mye Age of Empires de siste, så det er jo veldig mye sånn som det er, altså. Ok, skal vi se. Jeg har spilt mer av Need for Speed Heat, så da kommer også snart det nye Need for Speed-spillet, nemlig Need for Speed Unbound. Den er like rundt ørene, så det er veldig stas det. Da får jeg litt sånn skikkelig vibe. Nå fikk jeg sånn vibe i meg om at jeg spiller Need for Speed. Ja, det er sant. Jeg synes at denne bilspilserien er veldig kul, altså. Med gatebiler og bare kjører om kapper rundt omkring i byen og ute på byen. Det her synes jeg er veldig flott opplevelse, egentlig. Her skal vi se. Jeg har spilt bedre av... ja, det har kommet en ny oppdatering på F1-22. Det er nemlig Formel 2-biler fra årets sesong. Og der kommer Dennis Hauger inn med sin egen designer bil med norske logoer og sånne ting. Så det blir veldig stas å få kjøre ham da. Så jeg har ikke planlagt noen serier fra F1-22 faktisk, så jeg har lyst til å spille her alene. Det jeg virkelig fokuserer på, det er F1 Manager 22, som jeg synes er mye bedre enn F1-22 altså. Ja, jeg vet det, men ja, jeg synes det er litt dumt, synes jeg, altså, helt ærlig, så synes jeg det er mye bedre å bare styre et forberedteam, i stedet for å kjøre et forberedteam. Så det blir jo, ja, det synes jeg er en veldig bra opplevelse for begge sider, egentlig. Så jeg har spilt mye FN Manager 22, så jeg har 2 episoder klare til å legges ut. Så det får bare glede til noen løp som er helt utenom det vanlige her, altså. Er det noe mer, da? Skal vi se. Jeg har spilt mer av Sebastian Loeb Rally Evo, denne rally-spillet med fokus på Sebastian Loeb. Og da kom jeg til en veldig vanskelig bilkategori, da. Det er nemlig gruppe B-biler. De er utrolig raske. Men de er faktisk utrolig vanskelig å kjøre, vanskelig å styre da. Altså, det var gruppe B, er veldig raske radiobiler fra 80-tallet, og 80-tallet altså. De er utrolig raske og er veldig vanskelig å styre. Så jeg sleit utrolig mye med det. Men uansett så kommer jeg til å kjøre på med så bare overhovedet mulig. Robins spillminner. Alright, vi skal faktisk litt fremover i tid nå. Vi skal nemlig til året 2001. Og der var det et spill, så var det en serie da, som er skikkelig trendy på den tida.
Blant annet, Harry Potter-serien starter for alvor. Det er filmatisering av bøkene, og så andre ting da, som Harry Potter har blitt en trend på begynnelsen av 2000-tallet. Og det er også snakk om spill. Harry Potter-spill. Og det er forskjellige varianter av forskjellige versjoner av PlayStation-spill. Nei, av Harry Potter-spill. På Gameboy, PlayStation og andre varianter. Og det spillet, og det versjonen jeg skal snakke om i dag, det er nemlig Harry Potter på PC. Så spillet jeg skal snakke om i dag, det er nemlig Harry Potter og Det visse stein på norsk. Eller rettere sagt Harry Potter and the Philosopher's Stone på engelsk. Spillet er utviklet av forskjellige spillselskaper. Jeg kan fokusere på PC-versjonen. Det er nemlig No Wonder har utviklet spillet. Og det er utgitt av Electronic Arts, EA. Og den lanserte på PC sammen med PlayStation, Gameboy Color og Game Advance 16.11.2010. Og så har den blitt relansert i 2 år senere, da, i bedre versjon på PlayStation 2, Xbox og GameCube. Så det er sikkert noen av dere som ikke vet hvem Harry Potter er egentlig. Han er en trollmann, og ifølge hans vei, følger hans liv gjennom på Hogwarts School, Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry. Vi følger hans liv gjennom bøkene og i filmene, og det er egentlig det hele. Jeg husker veldig godt første Harry Potter-spillet, og det da jeg spilte for første gang, så var jeg hadde en gammelt et gammelt stasjonærbar PC da, men den er faktisk ikke bra nok til å gå smooth med det, for den er faktisk ikke rask nok. Den er sikkert et dårlig grafikkort eller sånt. Men så gjennom spillet da, så kan du lære deg forskjellige trylleformler og utføre forskjellige utfordringer for å skaffe poeng til huset ditt. Til Galdemorshuset, da. Men som Harry Potter derimot, så er han hos Gryffindor. Så for å finne noen poeng da, så må du gjennom forskjellige typer leksjoner. Lære noen nye trylleformler. I PC-versjonen da, så lærer jeg bare 5 formler. Det ene, det er Vipendo, eller Fupendo, det er en slags, ja. Det er en trylleformel som bare, ja, at du bare kaster over til en fiende, og så bare banker den ut. Og så den andre trylleformelen, det er nemlig Alhomora, som låser opp alt av låse dører og kister og hemmelige dører. Ja, alt det man har lyst til å låse seg opp. Og så har vi Wingardium Leviosa. Det er en slags svevformel som løfter alt av ting. Og så er det, skal vi se. Det er en veldig rar oversettelse på den fjerde trylleformelen jeg lærte. På norsk heter den Tafyrio, men jeg synes det er mye enklere å si det på engelsk. Incendio. Den tar fyr, den der slags tar fyr og ja, den kan faktisk få aggressive planter til å besvime, altså. Det fungerer bare på planter. For eksempel svære kaktuser, og så svære, jeg husker ikke hva navnet på de kjempesvære skjøtetende plantene heter egentlig. Men når jeg skyter og tar fyr på de, så besvimer de bare. Ja, og så er det siste, altså femte siste trylleformelen jeg har lært. Det er nemlig Lumos. Det er selve lyseformelen. Den lyser all lys opp en mørk rom. Så det er veldig kult da. Skal vi se. Og så er det forskjellige typer, og så er det forskjellige. Og så følger man på forskjellige storyline på elementer gjennom hovedhistorien på pop-boken da. Blant annet så skal vi se. Du kan også lære deg å fly med Madame Hooch. Og så når du skal ut
Nå når du skal ut i hagen, da, så blir du stoppet av Draco Malfoy, som kaster sånn heksekjeks på deg. Og så kan du plukke opp heksekjeks og bare kaste tilbake på ham. Og så er det også et design, og så en annen ting, da. Den følger samme plotthistorie. Blant annet så skal de hjelpe Hagrid med å gjøre noen ting. Ba deg om å hente noen ildfrø ute i hagen. Og så han hadde dageegg, han Hagrid. Og det blir gjort, og det er faktisk Norbert. En norsk kongerygg. Eller, jeg synes det er veldig bedre på engelsk. Det heter Norwegian Richback. Det er en slags dage fra Harry Potter-verset fra Norge. Så det er veldig kult. Og så, ikke minst, så får du også muligheten til å spille Rumpelunk. Den har faktisk fått et annet navn, men jeg husker ikke hva den heter nå, egentlig. Rumpelunk, det høres litt rart ut, egentlig. Skal vi se. Nytt navn. Skal vi se. Den har, ja, den har fått et nytt navn, men jeg kan godt si at, jeg vet ikke hva den heter på engelsk, men Quidditch vil nå hete Quadball. Så da heter denne sporten Quadball. Jeg vet ikke hva den betyr, jeg vet ikke hva den heter på engelsk egentlig, så det er ingenting å gjøre med det egentlig. Så det handler om å bare, siden Harry Potter har blitt valgt ut som Seeker, en slags søker, så er hans eneste jobb det er å finne gullsnoppen for å vinne en quadballkamp, da. Og så er det, ja, jeg kan godt si at la oss se. Jeg må bare tenke meg gjennom her. Etter å være ferdig det siste lære det siste tyveformelen, så blir du sendt ned til kjelleren. Nede i kjelleren, og blir hjulpet av gjennom et potions teamet med Professor Snape. Så han ba deg om å finne noen mikstur, noen ingredienser til en mikstur, da. Men selv om du har funnet alle ingrediensene, så prøver jeg ikke frem så fort som mulig, så hjelper det ikke i det hele tatt, så jeg får 3 minuspoeng siden jeg var veldig sent. Og så er det faktisk et sekvens der du skal faktisk slippe, skal hjelpe noen andre. Broren til Ron, Charlie, skal hjelpe Norbert til å dra til en flokk. Dra til en Ja, et sted der dager holder til i Romania. Så du er faktisk helt usynlig, og du skal faktisk klatre opp på et svært høyt tårn. Og du må passe deg for vaktmesteren Nask og katten hans, fru Hansen. Så her må du faktisk være stille og bare ikke bli tatt. Og så er det siste sekvens i spillet. Det er nemlig å komme seg ned til de farligste stedene på galt vårt. Det er at du bare stikker gjennom det forbudte gangen. Og blir stoppet av en trehodet hund. Så du må bruke en fløyte du har fått fra Hagrid med å og så bare spille til den sover. Så blir de to kompisene dine blir fanget av en djevelsnarr, da. Så der fanget sammen og bare skytet av fyr på djevelsnarren hele tida. Og så neste punkt, det er at du skal fly opp og få tak i en flyvende nøkkel som passer til en dør som går videre. Og i neste sekvens så er det faktisk en svær sjakkbrett med svære sjakkbrikker. For å komme deg videre så må du få de brikkene til å slåss mot hverandre. Og så er det siste sekvensen før siste boss. Der må jeg faktisk følge godt med på en eliksir som går gjennom et magisk ild. Du må huske å følge med på Så må du prøve å følge med på den vanlige flaska. Og det går mye fortere og fortere og fortere, fortere. Jeg klarte mange ganger med å bare tok feil flaske, men jeg bare dør av giften, altså. Men jeg klarte det til slutt, og da ble jeg faktisk sendt alene. Og
Der møtte jeg på et av lærerne i gallen vårt, nemlig professor Krengle, kan jeg godt si det på norsk. Så han er faktisk hovedskurken i det spillet. Og det skal du også se, skal jeg også vise deg at han har også en ansikt bak hodet sitt, og det er nemlig Voldemort. Så da er det bare å ta oppgjør mot Voldemort. Så det er noen svære pilarer som man kan bruke Vipendo med å få den over hodet sitt. Og hvis det er noen flere pilarer igjen, så kan man bruke et speil i midten for å reflektere hans magi mot seg selv. Og da var jeg faktisk ferdig, har jeg fått det spillet på jeg har rundet Harry Potter og Det vises stein på PC. Og så er det også collectibles underveis, da. Blant annet så vil du finne sjokoladefrosker som kan gi deg liv. Gi deg helse. Og så er det også noen ja, Bertrand Bruus allsmaksbønner du finner overalt. Og de bønnene kan du bruke til å kan du samle inn mye av. Og så er det tolvmannskort som du må samle. Jeg vet at det går an å fullføre spillet på 100%. Så det handler faktisk om å Det finnes bare 25 trollmannskort i hele spillet. Og det siste av det 25. Er veldig hemmelig. For å få tak i de siste, så må du samle opp minst 275 bønner. Og så gi den til Fred og Frank, som er brødrene til Ronny. Når du har samlet rundt 25 bønner, og du har akkurat 250 igjen, da, så låser du opp det siste trollmannskortet. Og det er nemlig Harry Potter selv. Det er avbildet av Harry Potter og gutten. Det er så Harry Potter, gutten som overlevde. Og ja, det lurer ikke på hva Fred og Ja, en liten twist. Lurer på hva Jeg lurer ikke på hva Fred og Frank gjorde med alle de bønnene. De bare oversvømte kontoret til Snape med mange, mange, mange bønner der. Som en liten spøk. Og det er det hele, faktisk. Jeg syns at PC-versjonen er jo veldig, veldig bra, egentlig. Gameplayet er veldig bra, og den er faktisk stemme på norsk. Så det er jo veldig greit PC-versjon, da. Men jeg har også lyst til å snakke om ting på de andre versjonene, da. Blant annet PlayStation 1-versjonen. Jeg må sette opp et bilde her på hvor ille det er, egentlig. Den dubber på norsk, men grafikken er ikke helt som det skal, egentlig. Altså, den ser ikke bra ut i det hele tatt, altså. Fy søren. Og så er det også Gameboy Color Og så er det også forskjellige versjoner. I Gameboy Color-versjonen, da, så er det nesten som et rollespill, da. Nesten som samme gate som Pokémon og Final Fantasy. Altså, du styrer som Harry, og så Så hvis du møter på en fiende, da, så er det nesten som i et Final Fantasy-kamp, da. Som jeg kjøper til. Og så er det også i Gameboy Advance-versjonen, da, så er det faktisk mye mer annerledes. Der er det sånn top-down-skjerm, da. Der du kan styre Harry Potter rundt omkring og fullføre noen puzzles og gjøre noen forskjellige ting. Og så, 2 år senere, så bestemte Warthog Games seg å utvikle Harry Potter og Det vises stein-spillet til en nyere generasjon av spillkonsoller. Til PlayStation 2, Xbox og GameCube. Og vet du hva? Versjonen ser mye bedre ut, egentlig. Det er jo Ja, jeg tenker på en slags remake for neste konsollgenerasjon, da. Vel, jeg må bare si det sånn at Ja, og så er det også PC-versjonen som har gjort det bedre. Altså, PC-versjonen av den nye versjonen, denne remaken, er jo faktisk på PC også, da. Vel, for å si det sånn, så synes jeg at Harry Potter og Det vises stein er et utrolig bra spillbinde, faktisk. Det er det aller første Harry Potter-spillet jeg eide, faktisk. En utrolig bra gameplay og veldig flott historie. Så hvis jeg er nysgjerrig på Harry Potter, så vil jeg anbefale at dere ser på filmen
Les boken og Jeg sa, les boken, se på filmserien. Den er utrolig bra, altså. Det er faktisk 20 år siden, ja, over 20 år siden det kom på kino, egentlig. Og spillene er jo fra 2001, faktisk. En utrolig bra spill, faktisk. Vitser. Men før jeg setter i gang vitsen her, så er det et par ting som jeg har lyst til å nevne. Jeg spiller jo en Harry Potter-spill nå i dag, nemlig Harry Potter Hogwarts Mystery. Så den driver faktisk på ennå. Hogwarts Mystery, den driver fortsatt på ennå, og det er mye kult å se egentlig, så det er utrolig flott spill. Det er et flott spill på mobilen, egentlig. Og så kommer det også, så gleder jeg meg til det nye Harry Potter-spillet som kommer. Hogwarts Mystery, den kommer. Så jeg har fortsatt litt Harry Potter-vibes i meg, egentlig. Så jeg er kjempebra fan av, kjempebra fan av Harry Potter, altså. Vel, nok om det. Vi fokuserer på, skal vi se. Kelner, det er en flue i kaffen min. Den kan ikke være i suppen hele tiden heller. Ok. Har du hørt om nordmannen som hadde funnet opp en IQ-tester, og som plent måtte ha et menneske for å nullstille apparatet? Skal vi se. Hva er det jeg hører? Er du den dårligste eleven i klassen? Ja, far, men det kunne vært meg det. Tenk hvis vi var dobbelt så mange i klassen. Jeg skal se. Kelly, det ror to fluer i suppen min. Det er jo ikke så rart. Det er jo Toro-suppe. Skal se. Er det sant at sauen er det dummeste dyret i verden? Mannen sier. Ja, lammet mitt. Ok. Skal vi se. Har du hørt om svensken som blir spurt om han ville bli Jehovas vitne? Han sa han ikke kunne fordi han hadde ikke sett ulykken. Skal vi se. Gubben hadde glemt bryllupsdagen deres, og kjerringa sa forbannet. I morgen bør det stå en gave i gårdsplassen som går fra 0 til 100 på 2 sekunder. Denne morgenen kom hun ut på gårdsplassen og fikk se en liten firkantet gave ligge på bakken. Hun pakker den opp og oppdager at hun hadde fått et badevekt. Skal vi se. Å ja. Stemmer, det er en vekt som kommer fra 0 til 100 på 2 sekunder. Ok. En noen tilsjasket diplomat henvendte seg til en dame i et selskap. Frue, du ser aldeles nydelig ut i dag. Takk, svarte hun spist. Dessverre kan jeg ikke si det samme som deg. Kan du vel? Hvis jeg klarer å ljuge, må jeg vel også kunne klare det. Skal jeg se. Vet du hvordan du tar en U-sving med en Lada? Stikk ut armen i håpet på det beste. Skal jeg se. Det var en kveldsmøte i Stortinget. Stortingsmannen Hansen var på talerstolen og holdt i en lengre innlegg mot en proposisjon. Der. En annen stortingsmann kom inn i salen midt under innlegget, sette seg og hvisket til sidemannen. Er det representant Hansens pekegrunn? Nei, det har han ikke sagt noe om ennå. Han har bare holdt på i 20 minutter. Nei, det forstår jeg, men hvordan ordlegger han seg? Ja. To sitroner gikk over veien, så ble den påkjørt. Da spurte den andre. Ble du sur nå? Skal vi se. Hvilken dyr er flinkest til å samle flasker? Panteren. Panteren. Vet du hva det kalleste dyret er? Nei, det er struten. Og struten rimer på ruten. Og når det rimer på ruten, da er det kaldt. Ok.
Oi. Jøss, det er bare tre sider igjen, ja. Det var tre sider igjen, og da er jeg ferdig med hele boka. Wow, det blir en avslutning på neste episode, jeg gutt, av denne boka her. Så må jeg finne på noen vitser et annet sted også. Ok, da tror jeg meg på denne her, folkens. Tusen takk for at du har hørt på denne podcasten, og hvis du synes podcasten er bra, så smash denne liken, og trykk gjerne på abonner-knappen, og abonner hvis du er ny på denne YouTube-kanalen. Trykk på abonner-knappen, og så trykker jeg på bjellet på varslet. Og så streamer jeg på P-lager. Nå vil P-ben si ha det også. En litt tilbygg bare. Hvor var det? Ja, jeg streamer på Twitch. Twitch.tv/MrRonHX. Der streamer jeg ut av Card Desert Rally. Og så har jeg et egen nettbutikk. Det er bare å stikke innom spreadshirt.com/MrRonHX YouTube, tror jeg, men nett. Så kan du kjøpe alt som er så mulig i deal og dal. Vel, det var det. Tusen takk for at du har hørt på denne podcasten, og så ses vi neste uke.